ble det jo nesten overveldende mange ting for ministeren her å svare på. Det skal... ja. Men jeg, vet du hva, jeg hadde faktisk lyst til å ta opp tråden på det Marte sa, for at både Ole Petter og jeg nevnte noe i vår innledning. Og der, det har akkurat vært Europamesterskap i yrkesfag, hvor Norge fikk flere gull, blant annet i frisør, tror jeg vi fikk gull i, og elektrofag, og flere bransjer gjorde det veldig, veldig bra. Og det tre innfallsvinkler, hvis vi skal heve blikket litt, som Polyteknisk Forening har bedt oss om, så det tre innfallsvinkler man ofte hører. Og det ene at vi gjør det ikke noe bra, og det fordi vi har norske verdier. Så Ole Petter og jeg var antydet til litt, begge to, vi sier, det noe i den norske mentaliteten som gjør at vi ikke klarer å dytte oss fram i verdenstoppen? Og det ligger kanskje noe der. Så det perspektiv to, som vi kan gjøre det bra, på tross av, altså vi kan bevare de norske verdiene, men vi kan allikevel gjøre det bra. Og så det tre perspektivet som jeg noterte faktisk før Marte tok opp Euroskills og fagarbeiderne våre, og det vi kan gjøre det bra nettopp på grunn av disse norske verdiene. Og de norske fagarbeiderne ganske interessante, for en god illustrerende historie som opp til flere i næringslivet har fortalt meg, så mange at den helt sikkert sann, det at så mange har hørt at når det kommer for eksempel tyskere til Norge, så de sjokkert over hva norske fagarbeidere faktisk bestemmer og har myndighet til. De beslutningene som tas på produksjonsgulvet eller blant helsefagarbeidere eller andre i Norge hver eneste dag, må du opp på mellomledernivå for å ta i mange andre land. Det betyr at jeg synes ikke det er ikke noen motsetning mellom å ta vare på verdier som rettferdighet, like muligheter og gi alle en fair sjanse og et godt utgangspunkt i livet, og det å dyrke topper og være flinke, vinne konkurranser. Kanskje snarere tvert imot, det gir oss et godt utgangspunkt også inn. Og så skal jeg vel ikke kommentere alt her, men jeg kan si en ting, jeg ser jo for meg en sånn kjempekompromiss her nå. Jeg har Agenda, som en sentrum-venstre-tenketank på laget, og det jo, dere har jo, Marte, gitt ut boka til Piketty, som problematiserer hvis det slik at formuene blir stadig større, men da kan det være et kjempekompromiss mellom Civita og Agenda, at vi tillater kjempestore private formuer å akkumulere seg, så lenge de blir gitt til forskning etterpå. Jeg tror det finnes smartere måter å gjøre etterpå. Jeg har veldig mye annet. Jeg tenkte jeg skulle kommentere en tredje ting da. Jeg synes dette med forskningsfond det veldig interessant, og vi har en mangel på privat kapital og en mangel på en filantropisk tradisjon også. Selv om mange av de mest velstående i Norge gir mye, så har vi ikke den tradisjonen som man har for eksempel hatt i Danmark eller andre land. Det er også noen strukturelle forklaringer. Men den tredje tingen jeg tenkte jeg skulle kommentere, det var... Det en veldig vanlig, det en veldig populær debatt i Norge. Hva skal vi leve av i fremtiden? Jeg tror svaret på det egentlig litt enklere enn mange skal ha det til. Jeg tror vi skal leve av mye av det samme som vi gjør i dag. Vi kommer til å leve av naturressursene våre. Energi, på tross av at jo, en dag så blir det slutt på oljen og gassen, men særlig gassen, dette langt fram i tid. Naturressurser, fisk, skog og kunnskapsnæringer. Men det interessante spørsmålet jo, hvordan skal vi klare å leve av det? Og der noe av utfordringen også i det norske forsknings- og innovasjonssystemet. Det jo ikke bare kommersialisering av forskningsresultater, men også innovasjon innenfor for eksempel logistikk, produksjon, innovasjon innenfor tjenester i offentlig sektor, hvor Norge har en kjempesjanse til å være i front, hvor vi har både fantastiske muligheter for forskning innenfor for eksempel det offentlige helsevesenet, veldig gode forskningsmiljøer, god tilgang til databaser, men vi også har en kommersiell industri som kunne i mye større grad samarbeidet med det offentlige, innovert, fått kommersialiserbare produkter, som i siste instans kan være med på for eksempel å, la oss si, kurere kreft, som sånn, det det alle drømmer om av medisinsk innovasjon. Der har vi en utfordring også.